Come, all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the king of vain. På Bonheim koser jeg meg skikkelig. Hver onsdag samles en dritbra gjeng, og prikken over i'en, det var julebordet. Come, let us adore him. Come, let us adore him. Julebordet var bra. Ja, det var veldig koselig, alle. Det var alltid noe å gjøre. Også pepperkakebakingen var veldig gøy. Og ribba var jævlig god. Helt perfekt. Svor var det som var den. Det var så koselig på julebord, alle sammen. 80 ungdommer samlet sammen og spiste god julemiddag. Og vi lagde pepperkakehus, og det var kjempekoselig. Den ribba, den var bare helt syk. Den var så god, den. Jeg vet ikke hva den koppen der har gjort. Det var som den kom fra himmelen, rett og slett. Og hele måltidet var jo fantastisk! Ja! Faen! Hva synes du? Ja, hele måltidet! Så koselig. Come, let us adore him.